Vi skal nå prøve oss å teste ut den appen her på mobiltelefonen. Så for at du skal kunne gjøre det, så er du nødt til å laste ned mobilappen som heter Thunkable Life. Og det har jeg visst tidligere. Hvis du bruker en Android-mobil, så må du laste ned appen fra Play Store. Her ser du den. Og når den er installert på mobilen din, så vil du få en melding der, og så kan du sjekke den, og så finne programmet ditt der. Så på min mobil så er den installert. Men hvis du har en Apple-mobil, en iPhone, så må du trykke på Download from on the App Store. Så jeg sa jo for jul, jeg skal skaffe meg en iPhone. Jeg har gjort det enda. Men de som bruker iPhone, de kjenner til hvordan de installerer appen. Så de vet hvordan de kan installere det her på sin mobil. Og når det programmet da er installert på mobilen din, så kan du bruke den appen til å vise programmene som du har lagd, eller appene du har lagd, oppe på Thunkable. Og det skal vi se på nå, hvordan du gjør det. Du trykker på denne knappen her oppe der det står Live Test. Da kommer det opp et eget vindu her, som har en liten forhåndsvisning av appen. Men hvis du vil vise appen, så kan du gjøre det ved å starte Thunkable Live på mobilen din. Og når du har gjort det, så kommer det opp et nummer som du skal trykke inn for å få tilgang til akkurat det programmet der. Og siden jeg ikke logget inn med Google eller Apple ID, så må jeg logge inn med e-post her. Så det jeg må gjøre nå, det er på den der mobilappen som jeg sitter med i handen her ved siden av. Jeg kan ikke vise det på akkurat denne videoen. Så trykker jeg på email sign in, generate test code. Og da kommer det opp et lite vindu inn i programmet her, som kommer frem med det tallet og de bokstavene som skal brukes for å få koblet sammen mobilen med Thunkable, sånn at mobilen kan vise appen. Så nå har jeg endelig fått opp det tallet. Det går vanligvis litt fortere enn det her da. Mitt tall var U34DU. Så det lager sånn tilfeldige greier hver gang du starter opp. Så når du da trykker connect der, så vil den skjermen med koden forsvinne fra mobilen din, og du ser at det vinduet på nettet her blir lukket, og da vil det programmet vises på din mobil. Jeg skal prøve å vise hvordan man starter opp det her Thunkable på mobilen mens man live-tester. Så jeg går inn i Thunkable på nettet der, og så trykker jeg på live-test, og så får jeg opp det vinduet som du så der i sted. Så trykker jeg på søk her, og så ser du at da får jeg opp denne Thunkable-appen her, og starter det. Og siden ikke jeg er logget inn med Google på Thunkable, så må jeg ta den andre her, altså email sign. Hvis du er logget inn med Google, at du bruker Google-kontoen din, det her er jo en Android-mobil, så logger du bare inn med Google der. Men jeg tar den her, og da får du opp en kode som består av tall og bokstaver. Og den skriver du inn i på datamaskinen inne i det vinduet der. Og det er bare store bokstaver bestandig, så det kan være lurt å bruke caps lock akkurat når du skriver den koden der. Og så trykker jeg connect inne på datamaskinen. Og når jeg gjør det, så ser du at med en gang så starter det programmet, den appen som vi har programmert her nå. Og den vil jo virke.
Så sånn gjør du det på en Android-mobil. Og det vil være nesten helt likadan for en Apple-mobil, altså en iPhone. Eller iPad. Det kan være litt forskjell i hvordan det vises på skjermen i forhold til det du ser på den nettsida der, men stort sett så vil det være ganske bra. Så det jeg kan vise nå da, det er at hvis jeg skal gå ut av den, akkurat denne appen, så trykker jeg på back på den blå knappen der oppe. Da ser du at det står Thunkable, og litt forskjellig her står det bildeviser. For det er den eneste appen jeg har lagd med den brukeren her. Jeg lagde meg jo en ny bruker her, helt i begynnelsen på denne videoserien da. Så trykker jeg nå på det bildeviser, så vil den da sette i gang det her bildevisningsprogrammet som vi har programmert. Jeg kan også trykke på View Code her oppe. Det vil jo ta litt tid. Men da går det faktisk an å sitte inne på mobilen eller på nettbrettet og så fortsette programmeringen der. Sånn at du ser at koden kommer opp, men det blir jo fryktelig smått på en sånn mobilskjerm. Så vi kan trykke tilbake på View Project. Og da får du se prosjektet. Altså, men du kan jo ikke endre designen på prosjektet ditt på det View Code. Det eneste du kan forandre, det er blokkprogrammeringen. Så jeg går tilbake til View Project igjen. Appen virker, og det går veldig fort, som du ser, når bildene først er lastet inn. Så det var nå hvordan man bruker den appen på mobil. Så jeg håper du har fått til det meste her, at du får til å vise de appene du lager på din egen mobil. Så jeg sier bare takk for oppmerksomheten hvis du har klart å følge med på alt det her som jeg har laget til nå. Jeg håper ikke du ble... Jeg prater ofte litt sakte, og jeg er veldig sånn at det er mye grundige forklaringer her, så kanskje en annen måte å vise det på hadde vært bedre, men jeg tror når du har sett igjennom det her, at du, hvis du har følt ordentlig med, så vil du være i stand til å lage en annen mobilapp, og det er det som skal være oppgaven din. Til, hva skal vi si, neste gang. Ok.